For tiden så går det en påkostet serie om norsk rocks historie på NRK1. Dette jo en kritikerserie som det en ganske nøye gjennomgang av norsk rocks historie. Noen mener at dette en serie som handler litt for mye om de tidligere årene i norsk rock, altså 50-tallet, 60-tallet, og at det litt rart at man i fjerde program ikke har kommet lenger enn 1962. Men samtidig så har jo dette gjort at mange har fått øynene opp for hvor rik den norske rocketradisjonen og ikke minst hvor gammel rocken i Norge. Og velkommen i studio til deg, Roger Rockepelle Didriksen, en av norsk rocks veteraner. Takk, takk, rocketakk. Rocketakk, Rocke, vær så god, sier jeg deg. Rockepelle, veldig koselig at du kunne komme. Du jo virkelig en av norsk rocks veteraner, som sagt. Når var det du begynte å spille rock? Det lurer jeg på. Rock'n'roll, fiskeboll, kjøttkaker og farikål. Ja, det rockesvar dette her, men du svarte ikke på spørsmålet, men hvis jeg ikke husker feil fra dokumentaren, så begynte du å spille i 1951. Kan det stemme? Var det yeah! Så det stemmer, Rockberg. Hva sa du? Det gitarsoloen til Rockepelle, som jeg mener var i din signatur du prøver på der? Hvilken? Nei, det var trommene. Var det trommene? Ja, greit. Det var trommene. Men det var gitar. Men jeg har lyst til å spørre deg om, hvilket band var det første du spilte i? Bobby Sockers. Bobby Sockers? Det var nytt for meg, selv om jeg har sett dokumentaren, men hva hitten deres? Var det mest populære sangen? La det svinge, la det kukke roll. Akkurat, så den lå på akkurat. Det var 1951, altså, la det svinge, la det... Det jo mange av oss som interessert i rock som synes denne serien kanskje om norsk rock legger for mye vekt på de første bandene da, som kanskje musikalsk sett ikke så interessant å høre på. Hva sier du til det der? Ja, nå prøver du å gråte bort, Rockepelle. Altså litt kritikk, såpass kritikk, det var veldig vag kritikk her. Men ok, la oss snakke om denne rockepionertiden da. Hvordan var det å være rockestjerne den gangen? Det var kjedelig, ja, for var det reide med sånn liste over ting dere kunne ha bak scenen? Var det det? Ja. Var det det, ja? Hva var det på den lista? Jeg slimbobler i halsen. Ja, du har veldig slimbobler i halsen. Jeg glad i slimboblerne mi. Ja, det skjønner jeg at du glad i. Veldig mye slimbobler, men vi skal ikke snakke om det jeg spurte. Åh, du lille slimbobla mi. Rockepelle, du slår til igjen. Du deg selv lik. Men var det med backstage? Var det en sånn liste, en sånn rider-ting, en sånn hvor du ønsker du hadde? Var det sånn rockeliv på den tiden? Hva hadde du på den lista? Kamferdrops med kukesmak. Kamferdrops med? Kukesmak. Var det noe godt da? Æsj. Ja, det høres veldig æsj ut. Var det mye jenter backstage da? Var det det? Vi pulte tyske kjæser. Ok, så dette var rett etter krigen. Jeg trodde det var 51. Men hva var det? Så dere fikk tilgang på tyskertøser? Fikk dere tilgang på tyskertøser? Og så fikk jeg slimboble. Det var viktig. Så det var da du fikk slimboble, ja. Du, jeg vil bare takke deg for at du kom. Jeg ønsker deg lykke til videre. Babu, babu. Ja. Du, nå skal vi slutte av. Takk for at du kom, Rockepelle. Jeg vil bare ønske deg lykke til. Vi skal sammen sitte. Jeg vil bare spille musikk. Få noe musikk her. Badu da, badu da. Lykke til med slimbobla di.